alle sammen. Da begynner vi. Dere to kan dere legge bort de fløytene. Ja. Legg bort fløytene, sa jeg. Ja, legg dem bort, ja. Ok. Vi andre starter på side 5. En bygning, en åpen plass. Et gutte, et jentedass. Skoleklokke i en glemmebag. Gammel basketballkurv på en vegg. Klatre stativ til å klatre i. Kanskje slenge seg i når det er skolefri. Et bitte lite stykke land. Alltid det samme, men aldri likedan. Barneskole! Barneskolen! Husker du hvordan det var? Lærerinna, lærer. Forskjellig som formiddag og ettermiddag. Som søtt, salt, varmt, kaldt. Hjelper deg opp når du har falt. Noen gang streng, noen gang tydelig. Når noen har gjort noe som er ulovlig. Et bitte lite stykke land. Alltid det samme, men aldri like da. Barneskolen. Barneskolen. Husker du? Som alltid snakker høyest. Og han som har historien som er drøyest. Dem som er venner, men krangler bestandig. Og han som smisker og oppfører seg uklanderlig. Kjærestene som kysser og kysser. Og han som er skikkelig spyttklyse. Hun som er flink, men sørgelig trist. Og han som alltid er for sen til innleveringsfrist.